Cara, brocco. Nei, det er bra. Han flytter ikke hodet i det hele tatt heller. Så. Ah, bra, K! Fint! Her, ja, fint tempo nå, K! Herlig treff. Der er bra timer. Ja, nydelig. Du får drive ned teknikk eller vise stedet og dommer. Ja, ja, ja. Det er bare ren teknikk. Nei, ja, kom igjen, OK! Bra treff der. Her, ja. Her, pent! Ah, nydelig. Thank you.